Airborne Jens Bond. Snart alle dasspapirfabrikker i hele verden sprengt. Kjøre videre, hva? Melk ristet, men ikke fløte. Nyt inn i siste blikk, Mr. Ball. Der være Lutzen, Vandals utested, Rune Rotberg med dame sitter her. Og jeg har faktisk en liten kusine med tante og onkel med venn. Han sin bestefar var kjæreste med Rune Rotberg for 4 år siden.